Så for noen dager siden så kom det ut en helt ny sesong av Fortnite. Akkurat nå så er jeg her hjemme i Trondheim for en liten periode. Jeg skal ha bryllup. Men, du skal ta altså hilse med en liten person. Brede? Ja? Hva slags sesong har kommet til Fortnite? Season 7, ass. I chapter 2. Hvordan den nye sesongen? Jævlig bra. Vi har spilt sammen. Hvordan synes du den er? Synes du videoen gikk bra? Ja, ja. Gleder deg? Ja, nydelig. Kan du håpe av resten? North Window, aka Nordavinden, t-skjorte, ass. Same, hvor fond dagen er da? På splayshop.no / Nordavinden. Hva vil man gjøre med videoen da? Hæ? Hva vil man gjøre med videoen? Hva som er bra at jeg kaller det, Fredrik. Så vet du at du skulle legge en stor like og abonner og abonner på Bredde. Tydelig, ass. Ok, så det er nye plasser, ikke sant? Som ja. Er robotplasser. Du ser dem på mappet. Uh-huh. Og så dem som er lilla, som Pleasant Park. Åh, et rumpehull! Nei, ikke da. Det var ikke et rumpehull. Og Pleasant Park, dem har lilla over seg på grunn av at det er romskip der. Så vi lander i Pleasant Park. Alright. Der ser vi her på mappet. Den er det Bony Burbs. Bony Burbs. Det er også noen lilla greier også. Ja, det betyr at det er romskip der også. Nei! Har de fjernet og solgt dem? Og kalt det Bony Burbs? Det er det verste de har hørt. Skal jeg la inn på romskipene? Ok, ta den da, ta den da. Hijack det. Hvis du lander på romskipene, så dør du, fordi du skal av, og det sitter folk på fire. Ok, ja, men hvordan sier jeg at de kommer til å lande på henne da? Det er jo... Nei, jeg sitter det. Jeg går her, jeg sier bra. Sier det at de går an til å lande på henne. Nei, jeg skal ta den her da. Åh, jeg skal bli rik. Gi meg åpen, gi meg åpen. Kom igjen. Der da, nydelig. Åh, herregud, jeg fikk en helt ny sniper rifle bred der. Åh, det er faffa sin, det er faffa sin! Ok, men det er liksom om å gjøre å både ikke nærme seg en romskipene, eller hva greia? Skal vi liksom hijack romskipene, eller hva lønner seg gjør? Jeg skal hijacke dem, for de er jævlig nok å kjøre. Ok, så det, vi skal ikke ta dem, altså. Jo, vi skal skyte dem, ja. Vi skal skyte dem, altså, men er det smart, da? Ja, det er bare sikt på shoppersetet, det er sånn gatter, vet du hva? Så skyter den sånne baller på, altså, tar 30 damage. Ok. Walltap har alle bylsa. Bare si det. You know. Og så kan de plukke meg opp, sånn som... Ok, Snakk så bra da. Snakk så mye. Bare plukke av. Jeg plukket... Jeg har ikke skade med meg da. Nei, da... Døver jeg da. Ok, det vil ikke. Den kaster deg bare av, men du dør ikke. Ok, nice. Men nå er vi litt splittet da. Her er jo bil også, selvfølgelig. Ja, nå er det mer skutt, så jeg kan ikke ta ned hele toppen. Nei, fordi... Ok, det er en person der. Skal jeg prøve å ta han? Skal jeg prøve å gage? Jeg prøver å gage. Bye bye. Hei, dårlig Fortnite. Får jeg liv, eller? Nei, det er overhovedet ikke. Jeg kommer da, jeg kommer. Jeg bare sier det, det er vanlig online-pris her da. Ja, det skjønner jeg jo. Jeg tok ut den her nå. Nå tror jeg vi har en eller annen keys rett over der. Nei, jeg er så dårlig spill her, det er sjukt. Faen, nei. Å, herregud, det er ikke det vær. Å, det er ikke det vær. Det er seriøst, et mysterium. Bare se, der er marka. Ta med det! Det var dumt av meg, altså. Det var skikkelig dumt. Jeg skjønner ikke hvorfor du går inn. Nei, jeg har ikke noe shotgun i liv. Ok, greit. Skytt og skyld på meg. Vær snill. Bare gi meg noe mids og skjold og alle pakka. Jeg vet det er jævlig dårlig, men det er helt siden. Skal jeg få kispe, skal jeg få. Ja, men nå skal jeg ta... Ja, nå kommer det flere folk her, da! Ja, nå tar jeg meg og stikker, da. Det er kidnapping, bro. Kidnapping! Det er versjonen der, også. Ja, nå kidnapper meg. Ikke slipp av meg. It's a kunst. Nei, nei, nei. Og så får ikke jeg lov til, og så kødde du med drønnet mitt. Fikk jeg seriøst ikke lov til der. Jeg går hjem på tassen, da. Du må ta ut han her. Han drep skipet vårt med den nye rifle, da. Hvor er han, da? Der er den nye rifle. Den må du prøve ut. Ok, nice. Takk. Reagan! Her er min ut. Den er dritt! Den er dritt! Jeg tok av det, da. Trekk, takk, da. Ja. Men hva for noe tull dere her da? Skal dere her vel som er sinnssyk oppe eller? Hva er greia? Nei, jeg bruker ikke de gunsa der.
Ja, da må du ta til flyet der. Ja, jeg holder noe på. Jeg stikker bare av, da. Sånn, nå får jeg langt bort der for at han hoppet ut. Der, da. Sånn. Ok, du kommer med flyet. Ja, rett, rett. Let's go, let's go, let's go. Følg etter meg. Ja, jeg følger etter deg. Altså, jeg vet ikke hva jeg synes om sånn her, ass. Jeg vet virkelig ikke hva jeg synes om sånn her. Ja, her, her, her. Skyt han! Let's go! Hit han 30. Jeg tror ikke jeg hit han en gang. Det går helt fint. Flere romskjøt der! Der. Bra, bra, da. Også man skal røpe selv. Den er min. Den nye sniperen. Den er min. Hvis du holder inn, prøven. Vent da, vent da. Hvis jeg har vært der, så vil jeg prøve den. Ja, jeg bommet frosten, det går fint. Skyt her, skyt igjennom her. Ja, du må holde inn av din ape. Ja, jeg holdt inn av din ape. Nei, den skal jo holde inn helt da. Ja, da skyter vi gjennom to vegger, bare sier det. Ok, det er sykt. Du skjøter jo ikke riktig, altså, du anker. Ja, kom igjen, da skal jeg skyte riktig. Skal jeg skyte her langt oppe. Der står han aldri inn. Kom igjen! Slipp han der, slipp han der, slipp han der! Opp og skipe, Rick! Ja, det fikk jeg til. Nå er min tur. Smelte gjennom veggen. Hjelp. Hjelp meg. Kom bort til meg! Hvor er den da? Ja, kom. Jeg kommer, jeg må bare sjål. Du må se på landet her, det er dritmorsomt å se på. Ja, her er det en sånn nail launcher, så kan du marketinge. Ok, ja det er fett. Men ser du den lamaen bort der? Ja, jeg ser den lamaen bort der. Ja, du ser den lamaen bort der. Ja, jeg ser den lamaen bort der, ja det gjør jeg. Ja, kom vent, da! Sekunder. Ja, men jeg må midkit, jeg har et liv, Kiss! Ta så ro deg ned! Ja, har du bæsjel med deg ned? Ro deg ned! Dropp ut av det skipet der! Du kan droppe deg, jeg var skipet her! Nei, Fredrik, se på lamaen! Se den i livet! Ja, hva? Det gir jo ikke mening at den der er livet, da! Ja, ikke la den stikke da! Ta den da! Hvorfor ender livet egentlig? Det gir jo ikke mening! For den dropper en sånn shield-bazooka når du dreper den. Åh, sheesh! Det er sjukt, la meg få den der. Vi får den ikke. Ok, den er jo ikke shield-bazooka, den er jo slurp-bazooka. Ja, shield-bazooka. Bak oss! Ja. Her kommer, ass. Jeg tar den. Det var to vegger. Han sitter sikkert i... Dead! Ja, nå må du slutte å ta alle sammen her da. Nå vil jeg ha ta noen. Hvor mange kills har du egentlig? Har du 10 kills eller noe? To. Det er ikke to, det er en tulling. Nei. Se! Det er folk der! Der! Tre, kan du gå ned? Ja. Nice, bra det! Vi er botkillers! Her da, her er... Dead. Oh. Rocket launcher til her! Bro, har du shield-greiene, eller? Ja da. Takk. Jeg var litt dum å hoppe ut av. Vent, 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 for fikk noe annet, jeg. Ok. Vi tar det. Takk, det var da voldsomt, da, hvor du... Jeg springer til zonen over det. Jeg gjør det, bro. Jeg fikk launchpad, Frick. Ja, det trenger bedre meg å bruke også. Jeg har launchpad også. Jeg bruker den. Let's go, let's go. Jeg har launchpad på toppen der. Jeg må ha liv, Shakis. Jeg må ha liv. Har du mer snakker i det, man? Det er Stark Rifle-våpen. Ok, det er zonen. Ok, skal jeg få den? Ok, jeg tar den. Skyt meg. Der da. Takk, bro. Ja, men hvorfor skifter den? Den skifter alltid over til... Ja, men slutt å skifte da! 85 på en igjen. Kile nå.
herregud, ass. Ok, vi er der i dag, ja. 85! Skriken, ass. Snuskelusk! Nå går jeg ned igjen. Nå fikk jeg litt kills der. Kan du bruke den recon på den, eller? Kom her. 22. Pick! Hva er det du bruker med, egentlig? Nei, jeg blir noe skutt i da. Der, ja. Ok, jeg tror jeg bytte med uttalen når jeg faen meg slik var da. Den var liksom ikke like bra som jeg forventet den. Følg meg nå. 85! Jeg bare sier det. Har du onsdag eller? Jeg er 200 svar på. Det var bare svar. Det er bare bedre, jeg henger ikke. Kan til og med noenskåpe meg, jo. Drept i midten. Jeg skal prøve på noenskåpe den her på høyre siden vår, så jeg bare sier det. Jeg skal noenskåpe den, Fredrik. Hva er det med her, da? Ok, la meg noenskåpe den, la meg noenskåpe den. Eller pickaxe, pickaxe. Hey, fikk du ikke sånn? Jeg fikk pickaxe den, da. Herregud, nice. Jeg hjalp deg ganske mye da. Ja, ja. Det var jo ganske enkelt. Ja, jeg vet ikke hvor mange kills du fikk, men det skiter jeg. Jeg tror jeg fikk sånn 16 eller sånn 20 bom, tror jeg. Er det noe mer? Det var... Nei, jeg fikk ikke det. Nei, altså, jeg følte at jeg bare... Det var jo ingen annen som på noe av våpen eller noe sånt, så jeg bare ble med på mora. Gå på carrier og replace, så ser du hvor mange kills du fikk. Jeg fikk hele... 5 kills. Oi, oi, oi. Ja, jeg fikk 3. Bullshit, gjorde du ikke?